Dette er jo en rent instruksjonsbok. Jeg skriver 30 sider om filosofien bak min undervisning. Og jeg skriver om 200 bilder, hvorfor enten fotografens tanke på hvorfor det blir bra. Husk på at 80% er ikke profesjonelle, men bildet ser profesjonelle ut. Eller noen som skriver at den linjen der, mot den, skaffer den linjen inn og skaper dynamikk der. Altså jeg analyserer bilder, og jeg har hoppet i 50 år. Og nå gir jeg en sånn oppskrift på at her er bildet, her er fotografen. Og så prøver jeg å hjelpe folk til å se på bildet, og så, og så lese hva er det Krogvold synes. Og så prøver jeg å gi en guide hvorfor det funker. Fordi det handler ikke om min smak. Det handler ikke om jeg liker det eller ikke. Det handler om det er godt.